On va ramasser plus de bigger pour le support. I really spent most of all looking for my left foot as well for the piece of this. The link for one of the there's some water and toss like that. Why not? Kan du ikke leke? Hva? Kan du ikke leke med det der beinet? Hva? Hvem søt pia? Hvem søt pia, kine? Få se hvor de søt blir. Det jo Kine som søt blir. Snill blir. Ja, få se. Nei, så fin er snill blir. Du er så snill blir. Hva? Og Kine som er veldig snill blir.